16.12.2016. Det er Greveveien. Der ble det fattet vedtak for 2 år siden om at det ikke skulle saltes. Fint vinterføre. Overhovedet ikke glatt. Hvorfor må da resten av Maridalen saltes? Kan de kloke hoder svare meg på det? Nei, så er jeg kloke hoder. Beklager, unnskyld. Supert vinterføre. Så er det større litt rundt her, så det er suverent. Salta veier, falsk trygghet.